Velkommen til Flåndre og Paps. Du, nå vi her på TG. Og bak oss så har vi jo hyllesystemet vårt. Det tommel opp. Ja, to tommel. Om vi selv skal si det. Og en tå. Og en tå, faktisk. Da var det to tommler og en tå. Nå skal vi ta dere med på en liten tur, fordi at det jo mange barnefamilier her. Det jo kids helt nede I 8-årsalderen her, som skal lande, kanskje for første gang. Så vi har tenkt til å prate litt med dem og se hvordan de opplever The Gathering. Du, nå har vi kommet til en familie som har reist helt fra Skedsmokorset. Og her bak oss her har de rigget IKEA-hyller. Man trenger ikke å gjøre det som mer fancy og flott enn det. Se, nice IKEA-hylle. Det vel billig hyller, eller? Det billig hyller. Ja, 245 kroner på IKEA. Og her har vi Amalie. Ja. Det første gang du deltar på TG, eller? Det det. Og her går det I Xbox. Nei, det går ikke. Oi, oi, oi. Playstation. Her det Playstation, altså. Ja. Hva favorittspillet? GTA. GTA 5. Og her da, Halla, hva du heter? Martine. Martine, hvor gammel du da? 10. 10 år? Og har du vært her før, eller? Ja, men da har vi ikke liksom, hatt sånn sted. Nei, da var det bare litt besøkende. Ett år, eller? To år. To år? Så det tredje gangen du I skipet? Da har du ikke lyst til å stå på skipåsken da? Bare gaming, liksom? Ja. Såpass, ja. Men synes du det skummelt å være her, eller? Ikke? Nei. Så lenge vi her. Ja, ikke sant? Det greit å ha med seg kusine og pappa. Ja. Hva du gamer for noe? Final Fantasy 15. Nei, 15. 15? Final Fantasy 15? Det liksom favoritten, eller? Et av de nye favorittene. Ja. Fortnite, da? Ja, den kommer vel førsteplass da. Har du vinnet I Fortnite? Ja, mange ganger. Mange? What? Papps har ikke vinnet en eneste gang. Men du sitter med en Xbox? Ja. Ikke sant? Så man trenger ikke å ta med seg svære digre gaming-PC, så kan man ta med deg Xbox eller Playstation og en billig hylle fra IKEA, så du på plass. Men her, vet du, har vi jo faren til hele gjengen. Og her har vi Kim. Ja. Og du hardcore gamer, eller? Ja, jeg fått Nintendo Switchen, ja da. Han har Nintendo Switch! Her har du hele spektret. Så gøy. Ja. Og det du som står for dette her, eller? Det nok det. Ikke sant? Det en av dem, jeg har vel tre av dem. Så. Tre? Altså, jeg snakker nesten ikke klarer å holde deg, liksom 2 kilo. Ja. Godt, men det lov I påsken, har jeg hørt. Det lov. Men har du deltatt på The Gathering før, eller? Jeg har vært med de 2 år før, ja. Med dagspass, og så det første gang vi sitter her I år. Men har du på en måte vært deltaker I ungdommen, eller? Nei, jeg har ikke det, men jeg har vel alltid lyst til det. Ja. Det jo en papps at du hadde en drøm om ja. Å komme, men kom aldri. Så det jo barna som vil dette. Ikke sant? Det det jeg sier, og det Sondre som vil på TG, ikke jeg. Nei, nei, nei. Men hvordan føler du TG fungerer da? Jeg synes det veldig greit. Ikke noe stress å være her. Jeg synes det stille og rolig og fint. Ja. Vakter overalt, og det ikke noe stress. Nei, det helt. Yes, yes. Nei, men da får dere kose dere og game på hver deres plattform. Det skal vi gjøre. Så snakkes vi. Ha da. Ha det. Også deg. Yes. Sånn. Jeg har fått noen flere familier her borte, skal vi prate med? Ja, det gjør vi. Her noen kule folk. Ja, her det noen kule folk. Yes, hallo, hva skjer her da? Spiller vi hardcore gaming. Hardcore gaming. Det hardcore? Det bare nesten. Hardcore slitter.io gaming liksom. Ja, ja, ja. Ja, ja. Men hvor det du kommer fra? Trondheim. Har du kjørt fra Trondheim og hit? Ja, det... Lang tur, spesielt. Bare for å oppleve The Gathering I påsken? Ja, det andre året, og det var veldig morsomt første året. Så, så du var her I fjor også? Ja. Det var vi også. Rart vi ikke snublet I hverandre da. Det jo bare 6000 mennesker her, mener jeg. Ja. Så, men hvordan opplever du Tega? Det føles veldig... Du føler at du connecter veldig godt med folkene, for det så mange folk som kommer fra hele kanten. Du, av landet for vet du, det folk fra Australia, Skottland, Tyskland, Australia. Jeg kødder ikke, ass. Kommer fra Australia hit, liksom. Åh, det 15 timer med fly. Nemlig, for å være på verdens nest største landparti. Hører dere meg? Jeg ses, Nam, du får kose deg. Ja, tusen takk. Og her, vet du, her har vi en annen hardcore gamer. Hva det du spiller for noe her? Jeg spiller det, jeg
jag spelar Splix IO som lite annorlunda. Splix IO. Här sitter vi liksom med 40 gigabit datalinjer och så sitter du med harddiskar Splix.io liksom. Ja. Men du är från Trondheim du va? Ja. Hur gammal är du? Jag är 12. 12 år? Är detta första året ditt eller? Ja. Det är första gången jag får upplevt hur det är. Så pass jag var var upplevelsen din så långt då? Jag syns det var väldigt gøy bortsett från det var väldigt lång kö på don. På don, ja. Men då ska jag ge dig några tips för det upp och bak där så är det nästan ingen kö helt att. Jag tar visa rätt på. Så går det bra. Ja. Här har du far eller i bakgrunden här? Ja, det stämmer, vet jag. Och han ser här har du se jag ser både Raspberry och IO, ja, Unor och allt möjligt. Vad är det du driver med? Du, jag måste få tid att gå lite grann också. Jag är inte sån hardcore gamer, men jag liker att programmera lite grann då. Ja, inte sant? Men vad är det du håller på med här då? Nej, du, det är totalt unyttigt, men bara också få såna ja, och han går runt. Ja, så ser, ska se nu kommer han upp sån då. Då kommer han där 90 grader och så där. Det är för TG 2017 då, så nu ska jag försöka så uppdatera den 90 grader då. Det betyder att det är inte första gången du är här. Nej, jag är också min dotter var med i fjol då. Ja, inte sant? Målet är också få så komma lite ned på den skärmen här då och se om jag kan göra lite mer spännande än bara som text då. Ja, inte sant, inte sant. Men hur känner du tryggheten här då? Här? Ja? Nej, det här är ju jättebra. Det är ju massa security och det är ju politi överallt och du trengte ikke å ta med, jeg tenker to ganger med å ta med deg 12-åringen liksom. Nei, jeg håper jo at jeg kan sende de av gårde alene, kanskje ikke neste år, men det får jeg i hvert fall året etterpå. Ja, 13-14-ish liksom. Ja. Ja. Hvor du bare parkerer, rigger utstyr og så drar hjem igjen. Ja. Så det koselig å være her, men det kanskje koseligere for de uten meg nå. Jeg tror Sondre opplever på samme måten. Ja, ja, nei, men da får dere kose dere. Så ser vi plutselig en helt annen gang. Sånn, og deg også. Men hvor ble det Sondre av? Nei, se her, han sitter her, han. Ja, det skal vi finne noen andre kule folk, eller sånn? Nei, den kule. Sånn. Her sitter en kar. Og du, hva? Yes. Du har tatt med deg hele familien på TG, eller? Ja, jeg har gjort det i år også. År også? Ja. Har du vært det flere ganger, eller? Jeg var i fjor. I fjor, så dette andre gangen? Ja, andre gangen. Med hele familien? Hele familien. Såpass, ja. Men hvor langt er det? Dialekt og greier? Ja, vi kommer fra Trondheim. Fra Trondheim? Yes. Det må jeg si, altså. Det er jo sånn snakker vi vel 50 mil, eller? Ja. Ja, 5,45. Ja, men der har du med både sønner og døtrer og... Nevø. Og Nevø også? Yes. Hva gammel er nevøen da? Han er 12. Og det er ikke noe stress? Nei, det går bra. Ja. Nei, det er trygt og fint. Ja. Men du er litt av en gamer selv, eller? Ja da. Det er vel som har smittet dem, tror jeg. Er det? Så lørdagskveldene går ikke med å se på Thomas og Harald og når det går i hardcore gaming? TV-en hjemme til oss har stått på for Playstation og Netflix og sånn. Såpass, hører du det? Så det dreier seg om å delta på gaminga, vet du, ikke bare lokker dem inne på gutterommet og låse døra. Delta, gjør det som en familiegreie. Men du, her ser jo jeg at det sitter en fyr med en monsterskjerm, eller? Ja. Du, hva det du heter da? Martin. Martin, ja. Og sitter med en 40-tommer, eller? 49-tommer. 49-tommer? Ja. Det sånn dere ser på dette her, da. Han sitter med en 49-tommers skjerm. Vil du prøve? Ja, kan jeg prøve det. Sånne får lov til å prøve. Han bare gir fra seg skjermen til Sondre. Dette er vel ikke gratis, eller? Nei. Det var resten av konfirmasjonspengene gikk på skjermen der, da. Var det? Ja. Hvor mye snakker vi av? 14.000. 14.000 kroner? Men for å drive den skjermen, så er vel ikke vanlig HDMI-plugg rett på hovedkortet, tenker jeg? Nei, nei. Det var digital port på en 1080 Ti. Ja. Så, ja. Så du har en GTX 1080 Ti? Ja. Heftigste kortet som er. Ja. Men her spiller du Fortnite. Ja. Ja, har du noe wins, eller? Ja, ja, så klart. Så klart. Det er bare papp som ikke vinner, det der Fortnite-greiene, vet du. Kan jo se hele verden her, ja. Dette er den råeste skjermen jeg har sett i hele mitt liv, altså, sånn det. Ikke få noe crazy ideer på julegaver nå, altså. Så det, nei, men vi stikker her, Sondre. Det vi må prate med fler. Vent da. Nei, nei, kom! Kan ikke sitte her. Du får ikke med Sondre nå, vet du, for nå er jo han helt gira på denne skjermen.
Det, nå må dere komme her da. Og her har vi da nevøen hans. Det da Morgan. Og Morgan, hvor gammel du? Jeg 12 år. Du 12 år? Ja. Har du vært her mange ganger, eller? Jeg har vært to ganger. Som deltaker? Ja. Jeg var i år. Ja? I år, og så i fjor. I fjor. Så kult. Men du har jo en utrolig kul hylle, da. Ja, det en enerhylle, da. Ja, ikke sant? Men nå skal vi ta og slå av lyset her for å se litt på dette her. Ja, nå blir det så. Ja, se her, da. Oi, oi, oi. Det var kul hylle. Mm-hmm. Har du brukt mye tid på den, eller? Ja, jeg har brukt cirka litt under en uke. Ja, hvordan føler du å være på Tega? Nei, det artig. Ja, anbefaler det til andre 12-åringer da? Ja. Det tommel opp, eller det tommel bort, eller det tommel ned? Det bra. Det sånn? Ja. Ja, det sånn. Det ikke bare spilling, eller det mye annet som skjer. Ikke sant. Hva du gleder deg mest til, ja? Nei, det mye konkurranse. Ja. Skal du delta, eller? Nei. Bare se på? Ja. Litt sånn e-sport. Yes. Kanskje jeg delte på noe. Ikke sant. Nei, men da får du kose deg med diskursover hit. Skal jeg gjøre det? Så snakkes vi. Ja. Jeg ses, ha da. Ha det. Se på en sånn befasser. Da må vi snakke med. Halla! Sitter her og ser på sånne pappsfilmer? Ja. Så kult da. Du, hva det du heter da? Jeg heter Tony. Tony? Ja. Kult. Hvor gammel du da? 9 år? Det den yngste vi har pratet med her. Oi. Har du vært her flere ganger før, eller? Nei, det er min første. Første gang? Hva synes du så langt da? Veldig bra. Veldig? Men hva du har tenkt å gjøre her på TG? Ja, det kanskje tenkt. Det er kult. Har du vinner noen ganger? 10 ganger. 10 ganger? Alle vinner Fortnite, ikke Babs. Nei, jeg må legge meg litt hardtrening. Bare alene da. Ja, alene. Mm. Og dere har reist langt, eller? Ja, vi kommet fra Skien. Fra Skien? Satt oss på togrollen av 5 til morgen da. Kjørte tog? Ja. Med gamingutstyr? Med gaming, ja. Og sånn der, se der borte der, ja. Passningen. Her? Fra togrollen av Skien. Såpass. Ja, men du, det faktisk barnevognen deres. Det barnevognen. Ja, så får jeg tro du fleipet, ja. Men se her da. Sånn dere ser her da. Ja. Fy faen, men han jo mer crazy. Han jo mer crazy enn meg. Ja, ja, ja. Men det, hva sa folk på toga? Jeg kikket litt dumt, da. Det var jo veldig mye folk på vei oppover her som skulle på fjellet og sånt. Men, med ski og sånn, og så kommer dere med gaming i stil, liksom. Var det ditt forslag, eller var det pappas ditt forslag til å dra på TG? Begge. Det var det. Så egentlig så er det han som har lyst, og ikke du. Ja. Det er det. Jeg fikk ikke lov når jeg var på hans alder. Nei, ikke sant. Jeg også hadde sånn der drøm om å oppleve det, men det ble liksom aldri noe av. Men jeg sa til faren min. Denne gangen så skal du spandere togreisen opp, og det gjorde han da. Ja, han husker at det masse. Kjempebra. Så det her er kjempebra. Ja, kult. Det er drømmeoppfylling. Ja, ja. Nei, men da får dere kose dere, gutta. Også så kul gaming-skjorte da. Yes, nei, men da får dere kose dere. Halla! Det var kult, det pikkpakket på toget. Det er jo crazy. Ja, det yes, yes. Nei, men da stikker vi videre. Så her, Sondre, her tror jeg jagger med det er brødrepar, ja. Hallo, gutta! Hei! Er det brødre, eller? Ja. Ja. Såpass, ja. Så ikke noen foreldre? Ikke noen foreldre. Eneste som kjørte oss hit, det er foreldre, så... Ja, og den bare sendte du fortest mulig hjem igjen? Yes. Såpass, men hvor gamle er dere, da? Jeg blir 20, han 12 og blir 13. Åja, så det du som har ansvar på han? Ja. Såpass, ja. For det går også an. Du trenger ikke andre foreldre hvis du har med deg en over 18 som er ansvarlig for det, ikke sant? Så det her er mitt fjerde år nå. Oi, såpass. Som deltaker? Ja, jeg var første gangen i 2014. Da var jeg 15 år. Ja, kult. Da dro jeg alene da. Ja, ja, ja. Og du gjorde det? Ja, med to venner. Ja, hva følte du rundt det? Var det trygt og godt? Du hadde jo selvfølgelig de nervene når du kom hit da. Det var sånn, oi, alene, ikke sant? Ja, ja. Men følelsen av å være her var sånn frihet, og det føler jeg som hjem. Så. Men ble det sånn ringe hjem til mamma når lyset slukket, eller? Det var nice. Jeg hadde ikke tid til å snakke med flere. Ja. Såpass, du ringte ikke hjemme hele tatt. Nesten, det var dem som ringte meg. Det er jo livet. Ja, har du noe chicken dinner da? Mange, ja. Jeg tror han skryter på seg noen chicken dinner her også. Yes, nei, men da skal vi la dere få spille i fred. Ja. Så får dere kose dere. Tusen takk. Yes, yes. Her er det chicken dinner. Chicken dinners, hva står her da? Jeg vet ikke om det står chicken dinner. Det der er meg, han spiller på PC-en min. Ja, det er det, han spiller på PC-en hans, det tar alle chicken dinners selv. Nei, kom an, så stikker vi. Ha det da. Alle som drar på?
Alle! Jøss, yes, hva det dere holder på med? Nei, vi henger her på The Gathering da. Henger her på The Gathering? Hæ? Ja. Dere her helt alene, eller? Ja, ja. Såpass gamle dere? 12. 12? Du også? Ja. Hvor dere herfra? Løten. Men dere deltakere eller besøkende? Nei, vi bare besøkende. Besøkende. Så det liksom mamma og pappa deres bare slapp dere av her, og så har dere gått rundt her helt alene? Ja. Kult! Hvor lenge har dere vært her da? Siden 12, ja. 12? Så det jo gode 7 timer det. Ja. Ja, men ikke det litt uttrykt da? Nei da. Ikke? Nei. Helt fint. Skulle ikke det ha vært greit å ha med foreldrene sine her, eller? Nei da. Nei, bedre uten. Det bedre uten, faktisk. Sånn, dere uenige i det, eller? Ja. Ja? Du var bare glad når papsen dro når du satt der første året. Ja, såpass. Ja. Så det ikke noe hjemlengsel eller ingenting sånt? Nei. Ingenting. Det var helt fint. Nei, men det var hyggelig å møte dere. Ja. Da blir det en sånn, eller? Ja. Og sånn. Sånn, sånn dere. Da sier vi ha det til dere. Sånn. Ok. Yes, yes. Ha det. Ha det bra. Da står vi her med deltakerombudet, og hva det du heter? Silje heter jeg. Silje. Og hva den største oppgaven du har her på TG? Vi passer på at alle har bra, rett og slett. Så vi går rundt og sørger for at folk får sovet, får dusja. Oi, oi, oi. At de spiser nok, sånn at de ikke sulter her mens de sitter her. Ikke sant. Og så er det litt sånne småting der folk for eksempel savner noen, kanskje de har sånn dama. Der, ja. Så alle sånne ting der folk trenger å snakke med. Ja. Så dere passer ikke bare på barna, dere passer altså på ungdommen og det gjør vi også. De unge voksne? Ja, og vi passer også på crew, ja. Så vi passer på alle rundt i hele skipet. Såpass. Ja. Men er det mange barn, hvis vi tar barnene da, som får litt hjemlengsel og sånn, eller? Ja, som ofte så er det, altså veldig mange av barna her er med venner og sånne ting. Mm. Så det er ikke egentlig så mange av de mindre eller de yngre som sliter med sånne ting. Men det er ofte liksom andre ting som de kanskje trenger hjelp til. Kanskje de trenger hjelp til å ta ut penger, kanskje, altså, ja. Hva som helst. Ja, ikke sant, ikke sant. Du, Sondre, første gangen vi var her, nå var ikke gamle kroken. Ja, 10 år. 10 år? Og da satt jo vi i streamlaunchen, ikke sant? Og jeg dro ut i Oslo, og da satt jo han her helt alene, 10 år gammel. Og da var du i kontakt med deltakerombudet. Ja. Så bra. Det er bare å bruke oss, for vi er tilgjengelig 24-7. Mm. Og vi er i god kontakt med medic og med security. Mm. Og hvis det er noe som helst, så er vi kjempelaterskere. Som hos Sondre satt her da, 10 år gammel og skjært seg i fingeren, så kunne han bare ringe til dere. Så kunne dere videreformidle absolutt til medic, som da kommer med plass til. Absolutt. Ikke sant? Men Sondre, når du var her, følte dere uttrykk på noen måte? Nei, ikke på noen måte. Ingenting? Følte meg trygg hele tiden, passet på. Du var bare glad at papsen dro det. Ja. Det er nettopp det. Det er jo det som skjer, ikke sant? Vi har snakket med flere nå, og det er liksom sånn at de synes det bare er deilig, ikke sant? Å være her, komme litt vekk fra hverdagen. Jeg ser den. Og det er jo mange som er her første gang uten foreldre, at det her er liksom det første stedet de får reise uten foreldrene sine. Jeg tror det er ekstra stas. Ja, ikke sant? Ja. Det er det, altså. Men når du går rundt da, og du finner en deltaker da, som har litt skjelvende underlepp og savner mor og far, hva gjør du? Det vi gjør, vi har et eget rom som er stille, og så kan man komme litt bort fra musikken og komme fra litt andre deltagere. Så kan vi rett og slett gå dit, sette oss ned og prate litt, så får de cola eller sjokolade eller sånt, og så sitter vi der til personen føler seg med. Ja, såpass, ja. Og hvis det er noe mer, så tilkaller vi den instansen som måtte være. Ja, ikke sant, ikke sant. Og dere tar også telefon hjem, hvis det skulle være så skal være. Absolutt. Og det som er litt kult er at vi har jo sånne tags alle sammen, så The Gathering vet jo hvor mange som er i skipet til hver tid. Fordi vi skanner disse både på inn- og utgangskontrollen da. Og der står jo security. Ja, de er faktisk overalt. De står i utgangen, inngangen, de er på parkeringsplassen, og de patrullerer rundt i skipet. Ja, og det er ingen fremmede eller uvedkommende som kommer inn? Nei, du kommer ikke inn uten en sånn chip eller sånn kort som vi
som jobber her. Og skulle de komme inn, så kommer de faktisk ikke ut igjen. Nei, det gjør heller ikke. For det jo kontroll begge veier, ja, ikke sant? Så det jo ganske sikkert. Ja, det veldig sikkert her. Jeg tror det et av de sikreste stedene man kan være omtrent. Det vi har uendelig mange sikkerhetsvakter. Vi har alltid leger til stede. Vi har på en måte, uansett hva det skulle være, da, så har vi folk her som kan løse. Ikke sant, ikke sant. Ja, for dere har holdt på å være et par og 20 år. Og de som da var studenter da, enten politi eller ambulanse eller kirurger, altså de jo... Ja, ja, vi har alltid, til enhver tid så har vi minst en utdannet lege på vakt. Ja. Og så har vi masse folk som har litt sånn diverse erfaring innen liksom meddikting. Altså de kan være sykepleiere, de kan være sosionom har vi, vi har... Alt mulig egentlig i skipet. Og så det, man kan jo ikke være på vakt 24-7, men vi veldig sånn rundhånda med at hvis man ringer, så stiller folk opp. Ja. Det noe du har lyst til å si til foreldre der ute? Ja, som foreldre, du trenger ikke å være redd for å sende ungene dine hit. Her det kjempetrygt. Vi masse folk som jobber her for å ta vare på deltakerne. Hvor som helst kan man ta tak i en person i crew. Genser, og vi svarer på alt vi får til egentlig hva det skulle være. Vi her, vi synlige, og vi mange. Sondre, ville du ha anbefalt barn og unge til å komme til The Gathering? Selvfølgelig, det kjempetrygt her, og det blir tatt vare på. Du kjenner det. Jeg må gå, det en deltaker som trenger en klem. Er det det? Ja, kjempe, da ses vi. Yes, ja, ja. Det noen som trenger klemmer også. Men Sondre, da vel bare en ting å gjøre da. Trygg lyd. Abonner, så ses vi. En helt annen gang. Ha det!